God dag og velkommen til en ny vlogg. Det onsdag da. Jeg står på vei ut. Jeg har til og med på meg treningstights. Det ser dere ikke meg ofte i. Jeg fikk noen treningstights hjem. Og faktisk også treningsgenser inni her. Dere kan ikke se det nå. Som sagt så jeg på vei ut. Dette dagen før lansering. Jeg helt forvirret. Jeg prøver å puste. Og så ringer pappa og bare... Hei, du, har du fått med deg at du har EU-kontroll på bilen? Og det må du gjøre før 28. februar, eller så blir bilen din avskiltet. Og jeg bare, nei, det har ikke jeg fått med meg i det hele tatt. Så da måtte jeg jo booke det. Så nå skal jeg på EU-kontroll, heter det vel, av bilen. Og så skal vi fikse ganske mange andre greier. Det også så fint her nå. For som dere så sist, så fikk jeg jo masse blomster. Her har vi blomster. I går så hadde jeg Grete-Marie og Rikke her på Pattaya. Og da sitter jo disse fine blomstene som jeg fikk av Anna. Og her borte så er det jo rosene fra mamma. Og de der hadde jeg fra før. Nå må vi gå. Men en annen ting som helt nydelig nå, det at nesten all snø, au, borte. Ja, det var det nå. Men det ikke mye, og det meldt 10 plussgrader hele uka. Så nå føler jeg liksom at vi på vei mot noe som heter vår. Noe som gir meg liv i sjela mi. Sola på vei. Det her blir bra. Det her blir jo en del dager tilbake. Nå ser dere her på søndag, og det jo onsdag for meg, så det sikkert masse som har skjedd siden da. Men jeg tenker at jeg har lyst til å ta dere med på de her dagene, for jeg vet at det her kommer til å være noe jeg både vil dokumentere for meg selv, men også selvfølgelig med dere, fordi at det her it's the biggest thing in my life. Unnskyld meg! Hvor skal vi? Kompen ut. Jeg må ringe broren min, ja. Jeg husker ingenting. Hallo. Hallo. Hei. Husker du hvor jeg skulle på EU-kontroll? Ja. Mekonomen. Rabbenkroken, det adressen her, liksom. Ja, da kan jeg ta inn det, da. Ja, gode og dårlige nyheter. Vi skal helt til Porsgrunn. Det ganske langt fra meg, for jeg bor på andre siden av Skien, så når jeg først skal til liksom Porsgrunn, så tar det kanskje 15-20 minutter. Og den gode nyheten at jeg har jo hatt bilen på service ganske nylig. Hvor skal jeg kjøre? Her. Jeg håper jo selvfølgelig at det ikke er noe nytt galt med bilen. Det ville vært veldig rart. Altså, det kan bli også veldig dyrt. Da ses vi ute på Mekonomen i Porsgrunn. Da jeg på utsida Mekonomen, og vet dere hva? I Skien Porsgrunn så er det ikke lenger påbudt med munnbind. Noe som veldig rart, synes jeg da. Men det valgfritt, så jeg skal ikke... I don't judge. Men selv velger jeg å ha på meg munnbind. Her det! Mekonomen. Vi gjør litt enklere. Get myself alone a car. Det her blir spennende, så lurer på hvor den bilen står. Kan man egentlig bare trykke på den her overalt. Hvor du? Hvor du? Der er den der. Lille søte. Se her. En liten e-golf. Jeg blir alltid helt forvirret når jeg skal ha nye biler. Ok, du i Park. Park Avenue. Litt fram her. Radio. T4 Norge. Jeg lurer på om jeg skal ringe Martine faktisk og høre om hun hjemme, for da kan jeg henge der så lenge. Ja, vi stikker til Martine. Åh, så på den. Eller... disse, for eksempel. Jeg stakk kjapt innom fagflis mens jeg var på veien, fordi jeg må ha... Ja, eller kan jeg orientere meg like greit til huset jeg skal bygge. Og her er det sykt mye bra flis. Den flisen jeg har på kjøkkenet nå, den også herfra. Da Glise tilbake, og hun hadde null feil. Helt perfekt. Dere så at jeg var hos fagflis for å finne flis. Jeg fant en del fine flis. Og jeg skal faktisk også bruke de her prøvene til noe på fredag. Så jeg tok med noen små, små prøver. Klokka har blitt ett. Jeg rakk ikke innom Martine. Nå skal vi hjem igjen, og så fikk jeg med meg så mange fine kataloger. Altså, tenk når jeg kommer til å begynne på huset. Tenk når jeg kan begynne å faktisk ta valg sånn som flis, gulv, vegger, alt det her. Fy fader, altså det blir så sykt. Jeg har sagt det før, men jeg venter på ganske mange tegninger på huset. Noe jeg gleder meg veldig til. Jeg tror at noen her har virkelig klart å tolke det huset akkurat som meg.
Fordi dere som har følt med på kanalen en stund, eller vært på Instagram, eller vært på Snapchat, eller vært på noen av mine sosiale medier, har jo sett at jeg har deksler som er personalized. Så jeg tenkte bare å informere om det her med en gang. For nå har endelig Ideal of Sweden aktivert denne tjenesten. Så nå kan man customize alle deksler. Du kan velge favorittdekslet ditt. Du kan velge favorittmønster. Du kan velge hva det skal stå. Og så kan du lage personalized deksler. Dette synes jeg kanskje er det fineste, for nå er det gull med gullskrift. Og så har du snakeskin beige med sort skrift. Og som dere ser på begge to, så står det jo EK. Eveline Karlsen. Jeg har egentlig fire navn, visste dere det? Jeg heter Eveline Elise Stulen Karlsen. Den gangen jeg lagde YouTube-kanalen, så tenkte jeg, vet du hva, orker ikke å ha med alle de navna, så jeg tok Eveline Karlsen. Men sånn kan da dine deksler se ut. Jeg har selvfølgelig en kode til dere, og koden Eveline15 gir deg 15% på alt fra Ideal of Sweden, også denne tjenesten. Så hvis det er også noen du har lyst til å lage noe til, broren min har jo bursdag 25. februar, altså om i morgen! Det er jo en sånn perfekt ting å lage, da kunne han hatt CK, Kristoffer Karlsen. Jeg linker alt nede i infoboksen, så kan dere sjekke ut alt der. Klikker dere inn på Ideal of Sweden and customize your case. Or things you want to customize. Ok, det var det. Hey you guys, det er lenge siden jeg har oppdatert dere nå. Det er fordi at nå skal jeg egentlig bare, eller jeg skal ikke bare, jeg ligger kun på sofaen i pysjen min. Jeg har prøvd å gjøre det koselig her, og tent lys borti der og her. Og se faktisk på Camp Culinaris, jeg hadde sånn 4 episoder å ta igjen. Og jeg tror egentlig at det her er det eneste jeg skal gjøre i kveld. Klokka har faktisk blitt 9. Og jeg tror egentlig bare jeg skal se på YouTube og serier og kose meg i kveld. Og bare ligge her og vente på morgendagen. Men da kan jeg heller ta dere med litt i morgen, tenker jeg. I morgen så er det jo broren min sin bursdag også. Da skal faktisk mamma og pappa og Kristoffer, altså broren min, og de ned til mamma. Så det blir veldig hyggelig. Det er en spennende dag i morgen generelt. Da tror jeg vi ses i morgen i stedet, ja. Og så skal jeg ta og se litt på my computer. Good night! Hey! Vent litt da! Lanseringsdag! Lanseringsdag! Og se hvem som har kommet her. Anniken, og se hva hun kom med. Altså, nå har jo jeg slakta det her fra før, men se på dette. Har vi kosta oss? Ja, vi har det. Med litt av kaffe og tår. Hva skal du gjøre det egentlig? Jeg tenkte å henge her med deg på lørdag. Det hadde vært koselig. Se på de her. Jeg vet ikke om det ser godt ut eller ikke, men den var faktisk veldig god. Ja, å, den er så godt ut på kamera. Ja, ikke sant? Oi. Herregud. Nesten helg, Nina. Ja, spist så mye cupcakes før klokka 12, liksom. Nervene er på topp, for å si det sånn. Jeg er nervøs. Ja, jeg skjønner det. Jeg er ikke nervøs. Nei, men man blir litt stresset. Jeg kjenner at jeg liksom er så spent på dine vegne. Jeg jo, jeg var så spent på dine vegne. Ja! Altså, du vet hvor sovedyr er. Jeg vet, jeg også våkna så tidlig da. Det er bra, for hun bruker jo ikke parfyme. Nei, det er et godt tegn da, da jeg elsker hun. Det er faen ikke dårlig bare det. Hvor mange som spør hvem hun er, dame er? Ja, jeg skal legge hun ut nå. Hva heter det på Instagram? Hun heter, skal vi se, jeg skal finne deg, så bare sende bildet til jenta, hva det er hun heter. Hun heter Ruisglicious. Ruisglicious. Anniken har reist, jeg har fått skiftet tilbake til COVID-outfit. Joggebukse, kosesokker, og selvfølgelig joggegenser, holdt jeg på å si. Jeg kom på en ting, og det er at jeg faktisk har det her også. Det er også et deksel fra Ideal of Sweden som det står hele navnet på. Det her er jo egentlig veldig fresht. Jeg har en veldig stor dag i morgen også, faktisk. Det er litt sånn, det er egentlig alle de tingene som jeg visste dere i forrige vloggen er til. Jeg er så sliten. Herregud, altså jeg har vært i min egen boble i en ukes tid nå, og jeg har så mye jobb jeg må ta igjen. Det er helt sykt. Jeg har satt til side ansettelser, husbygging, mail, altså alt har jeg bare liksom lokket helt ute, nå som jeg har vært så opptatt med andre ting. Ettersom det er torsdag i dag, og i hele morgen så er jeg på fotoshoot. Å herregud, det var godt jeg sa, for jeg må jo ut og fikse masse til det. Så kjenner jeg at hodet mitt koker. Jeg er litt sånn på gråten hele tiden, hvis du skjønner, jeg vet ikke, det blir sånn blandet følelser. Jeg vet ikke om det er på grunn av lanseringen på en måte er over, og tusen takk selvfølgelig til alle sammen som har skaffet seg Amici, og som har hatt lyst til å være med på den reisen her. Jeg gleder meg så sykt til alle får den hjem. Det er sikkert ikke så lenge til heller, det pleier å gå veldig fort.
Jeg skal sette meg ned og redigere noe, og så skal jeg ut og fikse en del ting i morgen, og kanskje jeg skal ta og så kjapt komme inn her i morgen faktisk, fordi at jeg tror jeg skal lage noen dritkule looker. Jeg håper det, jeg liksom har sett for meg også å ha en skikkelig wet look, altså helt vått hår. Mamma kom faktisk innom med det her, som skulle være til hjelp, holdt jeg på å si. Som hun hadde i salongen, et sånn mixe-greie. Og den her, som tydeligvis er lagd for å lage en wet look. Det står i bånd der, jeg har aldri testet den her før. Så skal jeg pensle hele håret mitt sånn her, så det blir sånn vått og kult der, så jeg tror det kan bli dritfett. Men det er da det jeg skal gjøre. Men før alt det her så skal vi selvfølgelig også feire broren min. Jeg tror heller jeg tar med dere bittelitt på det etterpå, og så ses vi i morgen på denne shooten. Det blir helt vilt. Dette er noe dere ikke aner, det har ingenting med det som har vært noe å gjøre. Dette er noe helt nytt, det er noen måneder til jeg kan snakke om det, men jeg gleder meg. Con unos traguitos de Fernet, sola toda la timidez. Pásalo no solo tal vez, a ella le gusta gozar y vacilar, yeah. Con unos traguitos de Fernet, sola toda. Ok, jeg måtte faktisk ta med dere opp på tomta, fordi naboen, altså han som har kjøpt den andre tomta, han er virkelig i gang, så her oppe har det skjedd egentlig ganske mange ting. Og så kan jeg forklare dere litt hvordan jeg ser på meg, hvordan det her kan se ut. Og så, hvorfor startet jeg på det her nå? Nå sa jeg i sted, jeg er så stresset, jeg har ikke tid til det her. Første jeg gjør, stikk opp på tomta. Jeg blir så glad også, altså sola skinner, og det er et vårvær, det er 10 plussgrader, og jeg kan gå i olajakke. Fy fader og digg, altså. Det er så sykt når han begynner. Og så se på det her også. Jeg vet jeg har vist det her før, men det er jo så mye som er borte her nå. Men se på han! Han har jo fikset alt nesten. Jækla høy han ble. Det blåser faktisk så mye at jeg aner ikke om dere kan høre meg. Her skal vi bo da. I den skranten her. Men foran her så har jeg lyst til å ha en veranda. Og så vil jeg ha et båthus som er formet som en U på en måte. Sånn ut, inn, ut. Så kan jeg ha en liten veranda foran der. Så tror jeg kanskje at det blir garasje bak her. Så liksom det der er fronten. Og så garasje bak her. Så kjører man inn liksom her et sted. Så man kjører inn i garasjen sånn. Så kommer hele huset liksom her og utover. Med andre ord, det kan bli helt vilt bra her oppe. Jeg skulle bare opp her for å se, fordi jeg visste at han der hadde gjort så mye greier. Nå må jeg faktisk stikke og kjøpe blomster! Jeg er hjemme igjen, og vet dere hva jeg kjøpte? Fordi, oi, skal vi se. Jeg fant disse, endelig. Dere vet at jeg elsker de her fra Rema. De heter noe sånn der snacks, et eller annet. Men de her som ser ut som små tarmer fra ostepopp, holdt jeg på å si, fra Olv. Åja. Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg faktisk at jeg liker de der fra Rema bedre, fordi jeg smakte mer ostepopp inni enn de andre. Men de var gode. De var gode, men de fra Rema er bedre. Men jeg var billig da, kostet 19 kroner. Jeg har også fått lagt opp disse her buksene i beina, det er egentlig det jeg har vært og gjort. Og så skal jeg ha alle de her i morgen. Jeg har kjøpt ekstremt mye blomster. Rød, hvite, et eller annet annet, og brudeslør. Og så litt andre saker som jeg også skal ha til i morgen. Nå skal jeg snart ned til mamma, så jeg prøver å pakke inn en gave til Kristoffer. Jeg skal vise dere hva jeg har kjøpt. Ja, det er egentlig veldig litt interessant, men det er en panne. En svær stekepanne, som han ønsket seg. Og så tar jeg selvfølgelig med det her. De som Anniken kom med i stad, for nå har jeg spist så mange, så nå kan vi dele alle sammen, tenker jeg. Vi ses en kjapp tur nede hos mamma. Her, salat, focaccia. Jeg fikk blomster også, pappa og de. Koselig. Verdens største ris. Hva faen står da nå for noe best som finnes?
stomach, butterflies in my chest, heartbeat like a bird that's humming. Trust your words, cause you know me best. Let's take a walk down a brick road, click your heels and you'll be there. I want you, do you want me too? Jeg hjemme igjen, og det jeg egentlig har gjort nå, at jeg skal oppdatere hele freelance-kittet mitt. Sånn her ser det ut nå, nå det jo ingenting her. Jeg tar jo aldri booking lenger, jeg får ikke tid dessverre. Så nå skal jeg oppdatere det her til ting jeg bruker, for jeg bruker det her på meg selv. Jeg har egentlig gjort meg klar for senga, for jeg må gå og legge meg. Men jeg skal styre litt med det her nå, og så ses vi igjen i morgen tidlig. Ah, det blir så spennende, så da skal hele den her med meg. Og alt det her. Og alt som henger overalt her. Vi snakkes i morgen. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, and yeah, you know what's up, you know. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love. I never felt nothing. Jeg kjenner jeg blir forbanna. Her skal jeg være i dag. Sjukt. Her er litt av teamet i dag. Fotograf. What's your name? Mari. Mari! Og søstra til Anniken. Ja. Ja. Camilla. Det blir bra. Nå må vi pakke ut. Ok, nå har jeg faktisk shootet to looks allerede. Det veldig fint her for å si det sånn. Nå skal jeg kjøre wet look. Gjøre alt det her som jeg har jobbet for helt vondt. Ok. It's a wrap. It's a wrap, everybody! I'm proud! Det her. Her har vi hatt sko. Oi, se her, jeg har kleset. Her har vi litt klær. Her har vi Kristin som har kommet. Her har vi litt forskjellige ting. Og det veldig, veldig fint her, faktisk. Her inne det et... ja, jeg vet ikke, en stue. Og så her inne har vi tatt noen kule bilder. Akkurat som en liten sånn bar area med lyskrone. Faen, det var egentlig litt synd at ikke vi ikke har tatt noen bilder her, men jeg tror vi har nok, jeg. Ja. Det var kule de her også, da. Skikkelig kule. Det var dritkult lys. Ikke sant? Og det har jeg jo ikke, så det er jo helt nydelig. Lyset som i bøten, det var faktisk kult. Yeah. Du ser ut som, seriøst, som en sånn ESL-kampanje. Ja, du er sjukt flink. Jeg er hjemme igjen. Altså, tidenes beste dag. Med tidenes flinkeste folk. Jeg kødder ikke. Jeg har finnet verdens beste fotograf. Og jeg kjenner at det her kommer til å gjøre livet mitt så mye lettere. Jeg håper at vi kan jobbe sammen fortsatt. Men altså, nå jeg har hatt verdens beste uke. Det her kommer seriøst til å ta 2 timer å dusje ut. Jeg kjenner jeg er så motivert, jeg liksom fylt med så mange ideer. Jeg har så mye å pakke ut også, jeg har pakket beautykofferten, jeg har pakket den der, og hele kjøkkenet mitt er bombardert. Så nå tror jeg fader at jeg endelig skal ta helg. Jeg har så mye å redigere på i helgen, og jeg håper at dere har hatt en kjempefin helg. At dere har en dritbra søndag, og så snakkes vi veldig snart igjen. Ikke glem koden Eveline15, og du finner alt nede i infoboksen. Og husk å abonner på kanalen, jeg kommer til å gjøre noe helt sykt når vi har nådd 100 000. Og nå er vi allerede 80, så 20 000 til, så kommer det til å skje noe vilt, jeg lover. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Vi snakkes veldig snart igjen.